Ja, da har vi altså et spørsmål til deg. Hvem du synes er best av Mandalskameratene og Stavangerkameratene? Ja, og da får alle fakta i bunn. Hvem er Stavangerkameratene? Det er et band som spiller. Ja, ok. Stavangerkameratene. Stavangerkameratene. Kongemann! Yes! Nei, det er nok Mandalskameratene, det må jeg nok si. Ok, det er det en her oppe som ikke blir glad for å høre. Ha, sikkert vi bare kutter dette her. Han har ikke hørt om Stavangerkameratene. Det er jo han. I'm standing tall, jeg var bare Satan fan, jeg bare likte musikken, sant? Ja, da, kommer! Tenk du er bra? Jeg fikk aldri at det var. Nei, men nå er det omvendt, he? Nå er det omvendt, ja. Ja, ja.